det Kongsvinger som stopper med Sala til de poengene. Hele situasjonen en gang til. Castro som rettvendt spiller på Sjåland. Perfekt innom til Myhre som tar den akkurat på linja. Legger den videre, og de kan strekke.
Få ut laget når de trenger det, og så faller de helt riktig. Men de rommene her er det Sandnesen som blir flinkere til å utnytte. Godt gjort, Aubi. Ånesland med god ball til Ibrahim, og det er ikke offside. Adam Gyven er med på åpent mål, men Ibrahim, han gjør jobben selv og setter inn 3-0 for Kongsvinger. Og med det også skårer sitt femte mål for sesongen. Ja, den blir straffet nordløst. Sannsynlig er en veldig god kontering av Kongsvinger. Men Seternes er ikke fornøyd, han vil ha offside. Jeg tror ikke det er offside. Ja. Den er i hvert fall helt på grensa hvis det skal være en offside. Da setter han mellom beina i Bahrain.
58 minuters spelt. Kongsvinger ökar till 0-2 med nummer 26, Shaiko Ibra. Andra omgången. Mafi tillbaka till Lundahl. Lundahl till Sjölstad. Sjölstad mot Pålerud. Pålerud lägger in och så är det given. Och så får given en mulighet och så blir det lite klammerball på Ibrahim. Och där står det Ibrahim! Och där står det Ibrahim! Och det står 2-2 på Jenselund efter akkurat 55 minuter. Och det var en scoring som var ganska fortjent efter det stora chansutlösningen i den första omgången. Trodde den skulle gå till på samma måte. Men till slut så står Ibrahim där och får sin första obligatoriska scoring för Kongsvinger. Så är det Lalle Ibrahim. Podopieczni. No choćby jeden gol strzelony tutaj może naprawdę ułatwić zadanie Lechowi Poznań w rewanżu, który już za tydzień na Ina stadionie. Ale atakując trzeba uważać na ofensywne zapędy drużyny norweskiej, która prowadzi już 3-0. Szkoda kurwa gada, szkoda szczepić.
Ja, fint av Kish. Vägspel. In I fältet till Ikeri. Ja. Det kan vara kontra igen. Men det är väl det som är recepten för Vard. Ligga tätt och kompakt. Pröva kontringar så spelar sig fint genom Haugesund. Och där är det väl skåring. Ja då! Ja, det tog 10 minuter och 45 sekunder för skåringen kom. Det är Ibrahim Scheibu som skårar för bortelaget FK Haugesund. Føles vel som en helt unødvendig skåring for Vard. De hadde kontroll på ballen, så mistet de han igjen. Men det vel oppskriftsmed. Ja, de lever farlig til Haugesund når de blir tatt på disse kontringene. Lang ball opp fra Haraldsen. Men det Budosson sterk. Så det Kish som vinner den andre ballen som vi snakket om. Så kommer skuddet. Så vi en spiller! Ja, ja, der de. Ekstremt heldige Haugesund. Men der ser vi nytten av å gå på skudd. Så det Ibrahim som borte I den ballen og setter Thomas Kinn fullstendig ut av spill. Kan ikke gjøre noe med det, Kinn. Men der ser vi forskjell på et elitelag og et andre divisjonslag. Effektivitet vel nøkkelordet. Skal ut I Europa-cup-spill da til sommeren. Ikke minst hvor langt de kan komme I Europa. Det hadde vært morsomt med norske lag I gruppespill igjen. Det bra spill. Ibrahim setter den via stolpen og I mål. Han fortsetter å score.
Ibrahim Shuaibu. Mål og målgivende mot Ranheim. Her sender han FKH I ledelsen. Mot Brann på La Manga. Hajradinovic med gjennomspillet. Vegg med Abdi. Avslutningen, den Skagestad. Ibrahim til Gyven. Nå da, Gyven, du alene mot keeper! Og der setter Gyven den, og det inn! Ja, og så vinner Ibrahim den der. Tapper jeg ikke, eller faller av? Gyven skyter! Spiller jo, da kan Kongsvinger sette fart. Ja, så greier han vel å få den ballen med seg, Ibrahim. Det godt gjort. Han blir presset der til Castro, og så sklir Christian Røk fram til Ibrahim. Stikker den til Castro, og han skyter, og der kom skåringen til Castro. Også mulig å tappe. Malinho blir trangt, og så fyrer han av, og i mål! Der sitter den for Ibrahim! Slås det mot Ibrahim igjen, og den når han. Og 2-3 Kongsvinger-spillere inne I 16. Kommer det en liten en, og det nære på at Castro kan bruke tåen og bare... Og så Castro gjennom til Ibrahim, som kommer fri, og så skyter han! Og det skåring på Ibrahim, som fører Kongsvinger I ledelsen på... Ibrahim... Ja, inn I 16 med Ibrahim, og så det en stor mulighet. Det Castro som der inne, ikke det det? Skulder mot skulder, mente dommeren som sto godt plassert. Ibrahim. Ja, dette bra spill, og så inn I 16 og skudd og kjemperedning. Castro med hjørnesparket. Mot bakerste igjen, og så det mål, og det Ibrahim som trangt, og så stopper den ballen I regnet, og så sitter den på lag. Bjørk kan oppheve den offside, men han får tak I ballen, men så gir han den fra altså. Da Haugesund med tre spillere igjen. En meget god ball. Kommer også Liban Abdi på innsida. Så går han for skudd, og det et brukbart forsøk, selv om vi så også at Hajradinovic... Ale atakując trzeba uważać na ofensywne zapędy drużyny norweskiej, która prowadzi już 3-0. Fikisere, Kish får lov til å vende opp og chippe den igjen. Mot Ibrahim, kommer alene mot Andreas Lee. Kommer seg forbi Andreas Lee og setter den I målet. Det akkurat sånn Haugesund. Han med på angrepen, han med tilbake. Oi, Ibrahim, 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 Ibrahim! I mål fra Ibrahim, og dermed Ja,
av Ibrahim, og det godt gjort, for du satt den I kassa også, det gjør han så. Det en flott scoring ned fra Ibrahim. Trosa den tilbake for Haugesund. Haradinovic ut mot Ibrahim, som ligger mot bakerste, der skal Huseklepp score. Nå hadde en kjempe... Ble det 1-1 her. Mellom disse to her kommer Ibrahim, kommer han som forbi Rosted, det gjør han, og så det fin ball, og du, vent, for en miss! Ja, her da. Åh, det der på. Det en frekk jævlflekk. Gisøn. Kling. Ibrahim har med seg Abdi. Ingen offside. Haradinovic inn foran! Emil Haugesund! Farta stopper litt opp I angrepet. Og får den inn. Ibrahim! Og det faktisk scoring! Det scoring til Haugesund! Haugesund inn også. Setter I gang mot Ibrahim. Han Rask og god, og det straffespark! Finner de rette løsningene. Horvath langt ute, Horvath jo meningsløst langt ute! Og straffe på.